Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. I dag så skal vi ha en taste-test, og vi skal smake på noe ordentlig spennende. Hvis dere har sett på videoen vår i det siste, så vet dere det at jeg har vært på Ullared, og der har de en type potetgull som da Morgan har utviklet, regner jeg med, siden hans ansikt er på over halve posen. Det er tre forskjellige smaker. Jeg måtte selvfølgelig kjøpe det med en gang, bare det her er jo en taste test. Det er jo lagd for å være taste test hos Norway Twins. Det er lettsalta chips som kommer i en gul pose. Så har vi sour cream and onion som kommer i en blå pose. Og i den røde så har vi grill chips. Skal vi begynne med den? Ja. Jeg så det jeg vil ha. Oi, det var bare små igjen til meg. Det her er sånn typisk sånn, hvis du bare skal spise én, så tar du det. Den minner meg veldig om en smak som vi hadde her, som jeg ikke husker hva var. Den minner meg litt om salt og pepper. Ja, takk. Det var godt. Tommel opp, Morgan. Så tar vi den som jeg tror jeg kommer til å like best. Sour cream and onion. Ja, det var juksa. Jeg trodde det var kjempestort, så var det knitt. Det var godt. Det smaker sour cream and onion sånn som du får i butikken. Det var faktisk mer smak i den her enn den grillchipsen. Det var det helt klart. Tommel opp igjen. Det her var lett salta. Ja. Ja! Jeg har et litt blandet forhold til salt potetgull, for innimellom så kan det bli bare alt for salt. Men det her skal være lett salta, så da bør det jo egentlig ikke være for salt. Nei. Å, det var ganske salt. Det får meg til å spørre hvor salt hadde det da vært hvis ikke det var lett salta. Men det var godt. På grunn av det bare er salt, så er det kanskje det kjedeligste av de tre smakene vi har smakt på. Jeg tror jeg likte sour cream and onion best. Det her er perfekt hvis du har en dipp ved siden av, for da blir det litt mer smak på det. Ellers så blir det sour cream and onion først, så grillchipsen, og så lettsalta. Men alt var veldig godt. Jeg vil også ha ansiktet mitt på en potetgullpose. Hvilken smak hadde du skulle hatt hvis du skulle hatt ansiktet ditt på en? Salt og pepper. Eller sånn eddik. Jakob sa et utrolig godt potetgull som er noe sånn vinegar type ting. Salt og vinegar, eller hva det heter for noe. Og det er så utrolig godt. To tommler opp for Morgan potetgull. Det er kanskje bare vanlig potetgull, men det er morsomt at han har ansiktet sitt på posen. Og det gjør det litt morsomt å kunne sette det fram på en film kveld og liksom. La oss dele potetgullet, Morgan, og så spise. Kom gjerne med forslag til hva dere har lyst til å se oss ha taste test på. Vi har fått forslag om en drikke fra Europris som vi skal få kjøpt inn. Men er det andre ting? Kom med forslag. Vi har også flere ting her hjemme som vi skal filme. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!